Hva sang betyr for meg? Alt. Alt. Hvis du ser bort fra venner og familie, så betyr musikk alt for meg. Det er det jeg har lyst til å gjøre, og det er det jeg har lyst til å holde på med. Punktum. Hei! Hei! Kom hit du! Jeg skal synge Temporary Home av mitt store forbilde, Carrie Underwood. Country. Og hvordan har du det i dag? Jeg har det bra. Litt kvalm, men... Har du litt kvalm? Er du litt nervøs, eller? Du virker kanskje litt nervøs. Vi ønsker deg lykke til. Takk for det. Ja. Lykke til. Takk. Hvis jeg går videre, da. Jeg har ikke peiling, for det er så fjernt for meg. Hei! Hvem er du? Jeg er Leiv Erik Larsen. Hvorfor har du valgt å melde deg på X-Faktor? Fordi jeg har lyst til å leve som artist, og ha det som mitt levebrød. Hvorfor har du lyst til det? Hvorfor har jeg lyst til det? Ja. For det er det herligste som går an å gjøre, det å stå på en scene og formidle noe som betyr noe. Hva skal du synge for oss nå? Jeg skal synge Temporary Home av Carrie Underwood. Så bra. Lykke til. Tusen takk. Little boy, 6 years old, a little too used to being alone. Another new mom and dad, another school, another house that'll never be home. At night she whispers to her baby girl, find our place here in this world. This is our temporary home. It's not where we belong. Windows and rooms that I'm passing through. This is just a stop on the way to where I'm going. I'm not afraid. And this is our temporary home. Tusen hjertelig takk. Du får Elisabeth til å gråte, og det er det ikke veldig mange som har klart å få til på alle de auditionene vi har. Dette er jo helt utrolig. Og du bare er så... vakker der du står og synger, og så minner du meg om en god venn, så det blir veldig sterkt. Og det var bare positivt sagt. Du synger så rett inn i hjertet mitt, og en innlevelse og en kjærlighet til det du gjør. Jeg bare elsket deg. Ja, det her var rett og slett gripende og helt utrolig nydelig å høre på. Takk. Rett og slett. Du har en veldig fin stemme, og det er veldig mye som ligger i den. Og det er det som er så fint med X-Faktor, er jo at vi er her for å hjelpe. Og jeg tror det er veldig mye jeg kunne gjort med deg, og fått deg til å blomstre enda mer. Du har en sånn klang og en sånn tilstedeværelse som var bare så utrolig fin. Jeg bare sier tusen takk. Det var helt lille. Tusen takk til dere. Skal vi da se om du fortjener å gå videre eller ikke, Elisabeth? Og jeg ønsker inderlig å få jobbe med deg, for jeg bare synes du er helt fantastisk. Hjertelig takk, hjertelig takk. Guys, ja, unnskyld, men jeg sier liksom ja litt av før, skal vi? Jeg må bare nullstille og si ja! Marion? Ja. Og det blir definitivt et ja fra meg også, så gratulerer du av ja! Gratulerer! Tusen takk! Så gøy! Ja. Jeg må bare spørre deg om noe, for det er ganske tidlig i sangen din, så begynte tårene å renne fra Bettan sine øyne. Så du det med en gang? Jeg tenkte egentlig at det kanskje var allergi. At det var allergi? At det ikke var deg? Ja, men det går jeg så mye på sånn og sånn på tiden. Dette er en beskjeden gutt, altså. Hvordan føles det nå? Helt